Årets NM. Årets sølvhund. 4. oktober 1998. Det er 7 minusgrader. Sola er på vei opp. Det ligger enda noen frostveggskyer i fjellene. 1800 i finalen, og det er straks opprop. Terje Lund. Da vil jeg overlate ordet til han Erik og fortelle om den videre drift utover dagen. Er det rett på sak? Ja. NM-finale 1998. Kan vi ta litt om slipptida vi skal ha? Og det utgangspunktet, det er da kjøre en 15-minutters runde først, og så en 10-minutters runde, og så er det opp til Per Anton og meg om vi skal gå her til i morgen, eller hva vi skal gjøre. Rune Slummerud, Per Anton Berg er dommer. Inntil vi har 56 beste hundene på partiet, forhåpentligvis. Terje Lund. Og når det gjelder Hellandsjø, så kommer vi til å praktisere følgende. Hundere pluss en rimelig tid. Det strammes inn på regler og minutter. Her har vi 18 deltakere, noen medgåere. Når en av hundene står med koblet på seg, da er det kobling på den hunden som er ute også. Ja, med dette vakre bildet av Gåvålia bak, vi har Hjerkinn opp til høyre, så er det på tide å bli veldig formell. Ønsker hjertelig velkommen. Det skal konkurreres om sølvhund og om kongepokal. Vi har flest engelsettere. En Bretong, Ischetter, Gordon, Pointer. Ingen Forster i denne finalen i dag. Det har vært konkurrert hardt med 160 hunder i utgangspunktet. Og vi har 18 hunder igjen. Her er de samlet. Og da er vi klar til første slipp. Første slipp, to engelsettere. Star og match. Og vi er i gang. Nå prøver vi, og det er frostig. Han har litt problemer i starten med å komme seg ut, men og mens dommer oppsummerer første slipp, som var resultatløst, så har vi Pointer Vai, engelsetter Reno, til andre slipp. Match nummer én, start nummer to, etter første 15-minutters slipp. Og vi er i gang med andre slipp. Slipp to, helt på slutten. Og de 15 minuttene meldes det stand på Pointer Vai. Hun løser selvstendig ut og blir borte i lyngen. Alle, da kaller du inn. Nei, kobling. Kobling? Vi har koblet. Ok, da var det slutt. Og vi er i gang med slipp nummer tre om et øyeblikk. Oi, kom her. Kom, kom, Vai. Tynt som fjerdehund, Reno gikk så langt til topps i rangeringen. Her har vi tredje slipp på gang. Det er engelsetter Will og engelsetter Tricky. Vi har i hvert fall hatt noe lukttendenser. Kjære hørere, nå skal vi og dommeren styrer dette løpet. Bare faen til å snu. Ja. Robert, du kobler din! Det meldes stand. Han står her nede, Will. Trykket går forbi. Foran Will. Så hva dette er, det vet vi ikke. Vi går ned og undersøker. Will står og logrer litt. Fotografen har sin tvil, men nå får vi se om han presenterer noe. Han går langt. Han begynner å runde. Vi hadde jo Vai forbi her da. Det er ikke sikkert at Vai så vil. Det er ikke sikkert at Tricky så vil. Hvisker jeger hunde våpen i mitt venstre øre. Tomt, definerer vi. Hva skriver du for noe? Begge hundene går godt. I store, fine slag. Vil finnes i stand. Trixie
respekterer. Trykki, eller hva faen trykki. Er det? Trykki. Trykki. Kommer til. Til. Respekterer. Ikke. Ikke. Vil. Og med den meldingen så er det kobling på trykki, og ny makker inn på vil. Tredje slutt. Nei, vi kobler, vil og han får 10 minutter, og så har han 5 minutter til gode. Da gjør vi det sånn. Bare før resten av partiet kommer. Vil står her nede, hun kommer. Til fjerde slipp, der har vi en bretong, Auma og en pointer, Tramp. Størrelsesforskjellen er formidabel. Vi går på kvantiteten, hva kvaliteten er, det får vi se om en stund. Det gis veisingsordet til Tramp. Tre ryper har gått. Brettongen festet først en stand. Løst ut selvstendig. Tramp slippes på. Går ned mot vannet. Løfter tre ryper. Det meldes stand. Og på lang avstand blir det gitt reisingsordet. Man regner med at det er tomt. Og det var det. Vi har en fjerde slipp. Vi har registrert våre første tre ryper. Her har vi brettongen. Så går det vel videre om en liten stund. Førere banker inn liggeordrer. Det går rype. Det er ikke nummer tre, det er nummer seks. Helt nede i vannkanten. Det kan ligge mer her. Det er Tramp som melder. Vi satt omtrent i vannkanten. Dagens fotbad i rypeverdenen. Skytter er på gang. Høres ut som Tramp beveger seg. Der har vi en. Det gikk mer rype. Der gikk det rype. Vakkert. Ja, de går ikke akkurat raskt i seg, så enda kan de sitte igjennom. Jeg tar til 7 eller 8. Jeg har hørt om 10 og 12, men jeg ser til å roe seg helt med. Jeg gjør det. Og som den rutinerte Herman Herbrekke er, som er langt sammen umiddelbart. Her da. Når vi kommer dit, så står Bisha. Alle guders mor. Med halen og veien med huet, og kan ikke se noe. En balder. Han. Norsk gud. Nei, det er ikke en stand eller strekk. Han får beskjed om å gå på. Går. Hvordan det gikk med. Ut i en form for en utredning. De to forrige. Ryper i, egentlig i flere omganger. Vi hører. Den siste veiven som kommer med ryper der, der er den uskyldig. For der er den i ro, og det letter en og en ful. Etter hverandre. Han har. Da etter dette melder stand, eller melder fører stand på et par sterke markeringer, har flere sjanser på ful, så han er vi ferdig med i dag. Han er ferdigbedømt i dag. Når det gjelder Auma, så er det, hun har jo også en stand uten resultat. Hun har også sjans på de samme fuglene som Tramp har i sitt område. Vi har ikke slått ut henne enda, men hun ligger etter vei, og vi kan ikke love noen ting. Så sånn er situasjonen. Rangeringen, den er Rembo, Match, C-Star, Vill, Vei, Auma. Det er lang kjøring hjemme, og mye råder på bord. Ja, vi er i gang med neste slipp. Det er Rakki, Gordonsetter, hanhund. Så har vi Nasty, og ikke Nasty. Det er også en hanhund. Jeg synes han er pen, jeg får opp navnet, vi får se om han er tøff på rypa, som sikkert er poenget med navnet her. Klipp, resultatløst. Vi har vært ute med 12 hunder, 3 er sendt hjem, 2 henger tynt. De to som gikk nå gikk godt og jevnt, kommer inn høyt på lista. Her har vi Ylai Alis Pavo. En taterknekt fra Nord-Trøndelag. Og inn kommer. Engels setter shot i 7. slipp.
Med rever, da snakker jeg om førerne. Til venstre har vi Dundee. Til høyre har vi Orion. Forrige slipp, begivenhetsløst. Ja, det var en støkk på en stegg. Hundene shot henger rimelig tynt nede sammen med Vai i parentes. Og pointeren, han kom inn på lista. Pointer Pavo. Trette ful. Naturlig nok. Her har vi Vicky, Engelsetter. Og Rex. Jeg beklager, folkens. Det er niende slipp. Så vi har ikke mye å snakke om. Vi får bare vente og krysse fingre og det vi har. Dundee og Orion gikk inn på toppen. I veldig gode, kraftfulle søk. Sånn er ståa. Entusiasmen her, som dere hører, ikke helt på topp, men når vi begynner å smelle litt, så skal vi puste og peste litt via, tenker jeg. Marsretningen er mot rovfugeren der. Finner vi endelig i andre runde, tredje slipp, høyt i fjells, vill i stam. Da må dommeren her i veien, der går han. Presenterer han nå. Kanoner inn. Å nei. Dette vil vi ikke. Nå vil vi ha ful. Stopp, Bretongen! Han snur på huet. Bretongen stoppes ned til venstre for oss. Nei, man vil ikke stoppe. Vil gå på. Vi er over kanten. Der er huet hans. Og mot horisonten, fører, skytter, hunden er borte, standen var tom. Skytter med litt tungt hode, litt rann sol fra høyre. Det presenteres faktisk ful bak brinken som ikke fotografen ser. Den tråkkes opp av skytter eller fører. Vil går den tunge veien hjem. Det er sånn vi gjør Auma. Dessverre, dessverre. Livets harde lov. Så her satt det, som dere ser. Her satt det faktisk da, ei ryp. Det er litt sent, Arma. Beklager. Ja, her har løftet på huet. Markerer ful. Vi har akkurat tatt slippet. Vi har stått på samme sted siden forrige situasjon. Rypene trykker hardt. Ikke vær nær hund. Sola begynner å komme. Kan det sitte i en ful her? Eller er Hera på den samme foten fra steggen fra Estad antageligvis? Som nok var en løper. Vil hadde stand tre ganger. Uten å presentere ful. Og Hera går ut. Og nedover. Den er marsjretning. Ned mot vannet. Der er vi på vei inn til Gordonsetter Rakki. Med håndholdt kamera. Der har vi Rakki. Fører opp. En skytter til høyre, en bak til venstre. Rakki går inn. Da har vi stått på et sete her nå da. Nå vil vi presentere rype. Kom igjen, Rakki. Opp med den. Opp med den. Opp med den. Opp med den. Det kan bli lang dags ferd mot kveld. Det eneste vi gjør er å slå ut bikkjer. Vi presenterer ful. Den har vi ikke begynt med enda. Det er kort vei til himmelen nå på slutten av dagen. Og himmelen blir høyere og høyere over oss. Sola kommer så vidt igjennom. Nå er Rakki langt ute. Ja. Her er partiet bak oss.
Nyheten kommer frem. Hundene jobber. Nå løfter det seg fra bakken i solvarmen. Så nå burde hundene få mer kontroll på ripa. Jysk setter nasty ut i søk. I andre runde fremdeles. I ett eller annet slipp, klokka kvart over tre, Dundee i stand. Tredje runde. Han går. Han går på. Nå må det presenteres ful. Nå må det presenteres ful. Er det nok ful? Vi går i myra og følger på her. Vicky, som Dundee går mot, har vært utenfor anvist terreng. Vi er på vei inn i tjukkeste vieren, ved Kongeveien, på Kollasida. Fire mann i bussen. Fire mann i bussen. Nå må vi dreie for å komme ut av skytelinjer her. Hva gjør Dundee? Fjerde runde. Vi har hatt ryper på vingene for første gang på mange herrens timer. Det går mer ful. Det var nummer fire. To førere i vilt sprang. To bikkjer som ingen vet hvor det er. I det hele tatt. Det er kort vei til himmelen nå. Det er et nydelig lys. Jeg tror vi tar herfra i fred og ro på avstand. Jeg vil jo sannsynligvis sitte med rype. Det sitter en akkurat der. Midt i søkeren nå, tenkte jeg et kikkertsikte. Der slo det seg en rype som fløy 25 meter. Der gikk gårdomsetteren forbi på 7 meter. En gang til på kort hold. Det får vi se. Gårdomsetter. Reis hul. Jeg tok den harde veien, et trangt søk. Gikk på en fot. Skytter er klare. Nesa peker. Fuglen går. Og det skytes i luften, eller bommes. Han har reist. Presist. Enkelt rype. Svein Holmersen! Koble han! Kort vei til himmelen. Da er det heite hunder og heite førere. Men unge herr Jensen, han tok dette veldig strategisk riktig. Og det var det han nå vant på. Tok med seg hunden opp, pusla inn i situasjonen igjen. Til og med partiet har kommet opp i situasjonen. Går det å se at den jakter gjennom deler av partiet, følger en fot og går rett i stand. I vakkert motlys blir det også. Det er ikke verst. Det er ikke verst. Hei! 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 Rocky! Kom her! Nå må vi ikke tulle med noe, Rocky. Ikke noe... Hei! Hei! Det er ikke noe rart gutt. Hei, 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 hei! Kom her! Ja, kom her! Kom på plass, Tonje! Styrer du dette, Jensen? Styrer du dette bra, G? Ser det som han styrer det. Han puster litt høyt nå, men det er flott. Hvem hadde ikke gjort det i dag? Etter en så helt spesiell dag. Da setter hun ned. På et finaleløp. Der ligger ripa. Han gikk for kort. 5 meter for kort. Der. Pang i ful. Perfekt rapport. Ja, jeg skjønner at du begynner å skryte, Brage. Ja, men det er så hyggelig. Man blir faktisk glad her med all sorg.
Ja, det er flott. Ja, det var i siste liten det. Ja. Her har vi da neste slipp igjen. Ja, neste slipp var at Dundee ble borte. Han har vi ikke funnet igjen. Vi er i fjerde runde. Og vi har 200 som er meldt stand på. Det blir påstått fra ene dommer at Engelsetter er i stand først. Jeg tror det er en sekundering, at det er tomt for Engelsetteren. Og at det kan ligge noe for irsken her borte. Men jeg har min store frihet som videomann. Der sitter det på irsk. Og Engelsetteren har ingenting. Så det der var som jeg sa. Jon, tar du sekken? Det var som jeg sa. Men hvordan verden egentlig var, så det klarer ikke engang et videokamera å fange opp. Her! Fester Reno stand. Nå begynner vi å utrede her oppe, til høyre for hele situasjonen. Reno, på plass! Her, på plass! Her! Reno, kom hit! Reno, kom hit! Her! Kom her! Dommervalget er gjort. Engelsetter skal først rapportere. Reno skal opp dit og vente rype. Så får vi se. Reno går ut. Gå på setet han. Det er hyggeligere på setet. Så får vi se hvordan dette går. Om en liten stund. Etter noen sekunders lek på setet, så henter han fugl. Jeg skjønner han godt, ja. Fersk fugl lukter mye hyggeligere enn gammel. Så er det irsk sin tur. Her sitter Nasty, irsk setter, og venter på å utføre sin apport. Apport! Apport, kom igjen! Apport! Ja, kom igjen! Seta er jo hyggelig. Apport! Kom igjen her! Her! Nesti! Apport! Apport! Kom igjen! Benk! Ja, kom! Ja, søster Nasty. Ja, kom! Ja, så flink! Sånn er den han igjen. Ja, så flink! Han var litt på seta han også, så kom han med fulte far. Det er vi alle fornøyde. Det er vi. Det er godt å høre at dere vindmarkinger har nerver også. Ja, nå tøffer det seg til. Orion er ute som siste hund, Oddehund, i fjerde runde. Har vært ute i 15 sekunder. Følger en fot, fester en åpen stand. Makker støkker oppe til høyre. Orion, har han noe å vise? Makker var Rex som støkket opp til høyre. Orion ser ikke ut til å vise noe. Nå er vi ful rundt oss. Orion, Nasty har støkket to fugler. Orion har ikke fått gjort noen ting spesielt. Og hva som skjedde i den situasjonen med Nasty og Engelsetteren, det skal gudene vite hvordan det var, men dommeren er helt sikker. Engelsetteren var i stand først. Deretter irsetteren, eller omtrent samme mange, når de fikk selgende for arbeid på de samme hulene. Det er situasjonen. Dette er Alfred Sæther som gnir sitt ansikt. Fjellet ble bare en ren prosedyre. Her har vi dagens tredje veke. Og hva spiste bikkja di hele dag i fjellet? Trollpølse. Hadde det noen virkning? Det er det helt avgjørende spørsmålet. Han stoppet jo i 5-6 slipp, men er oppå greit. Og bruker hun til vanlig også? Bruker hun til vanlig i jakt. Prøver som vanlig. Ok. Det er altså prøvens hovedsponsor, Troll. Normal og aktiv elite. Og om noen sekunder er vi klar for premieutdeling. Vi har hatt 179 påmeldte hunder, 141 som stilte start. Vi gikk ut med 18 i finale i dag. Så kom det med en vinner,
en andre plass og en tredje plass. Og tredje VK NM Høyfjell 1998 går til Gålandsetter Tussafjellets Rakki, eier og fører Brage Jensen. Får du en fortremi? Hva skal du ta? Nå har du kostet meg bilen. Varsågod! Takk! Andre VK, NM Høyfjell 1998. Ishetter VKs Nasti, eier og fører Trond Østgaard. Vinner av kongepokal, som vi har fått med oss Helge Lid å dele ut. Første VK, engelsetter Morkhaugens Reno, Halvar Øsjø. Det en stor glede for meg å dele årets kongepokal for NM Høyfjell. Hvis det nå hadde vært vandrepokal sånn som det var før, så hadde vi hatt to napp. Gratulerer. Det går cirka i bakke gangen, så oppi den der. Har du prøvd? Nei, så oppi går selv. Vil du like den? Ja, det kommer i godt selskap. Og i tillegg til kongepokalen, i og med at det er nordfinske som er arrangør, og den huen her er utstillingspremiert, så får den også sølvhund. Takk for det. Hvis han står sånn. Der ja. I tillegg til sølvhund, så er jeg satt opp en 100-års jubileumspremie fra Norsk Kennelklubb til beste hund i finalen. Den får du også med her. Jeg tror junior. Ja, junior. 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 I tillegg så har jeg satt opp en vandrepremie av Norsk Engelsetterklubb. Den får du et napp i. Så. Og som det ikke var nok med det. I tillegg så har jeg satt opp en vandrepremie her også, som har gått siden 1920. Den skal tildeles vinneren, så fremten er medlem av Nordfiske Følgingklubb, og den har vært sjø. Så. Og så får du et napp i jegerpokalen. Og så får du et napp i vinterveiens plass, minnepremie. Den går på første napp i den. Den var satt opp første gang i fjor. Mer går det nesten ikke an å vinne i denne sporten. Sett deg ned, Roy. Sånn er det. Helt utrolig. Og med dette toner 1998 Sølvhund NM er til vei sende. Fjellet har bestemt, hunden har bestemt, føreren har bestemt, og dommerne har bestemt og hatt det endelige ordet. Takk for oss. Kom en lett hånd.